Jeg heter Anders Nes, og her kommer en liten video om kausalitet ifølge Hume. En helt grunnleggende forestilling hos oss mennesker er at hendelser kan være knyttet sammen som årsak og virkning. Dette er blant annet noe vi stadig forutsetter når vi handler. Når jeg vrir på å styre på sykkelen, for eksempel, gjør jeg det i den tro at det vil forårsake at sykkelen skifter retning. Også i vitenskap er man opptatt av å avdekke årsak-virkningsforhold, som når man kommer fram til at menneskelige utslipp forårsaker klimaendringer, eller at røyking forårsaker kreft. Men hva er det egentlig man snakker om når man snakker om årsak og virkning? Eller med ett ord, om kausalitet. Den skotske 1700-tallsfilosofen David Hume ga et berømt svar på dette spørsmålet. Hans analyse av kausalitetsbegrepet har satt sitt preg på tenkning omkring kausalitet helt inn i våre dager. For å forstå Humes analyse må man kjenne til noen grunntrekk ved hans tenkning. Hume er empirist. Nærmere bestemt har han et empiristisk syn på kilden til alle våre forestillinger. Det innebærer, kort fortalt, at han mener alle våre forestillinger enten er eller springer ut av inntrykk. Vi skal nå se litt nærmere på dette. Hume deler våre forestillinger, eller perceptions, som han kaller dem, inn i to kategorier. Inntrykk og ideer. Stjerneeksempelet på inntrykk er sanseinntrykk, som syns-, hørsels- eller berøringsinntrykk. Men inntrykk omfatter, foruten sanseinntrykk, også det Hume kaller refleksjonsinntrykk. Dette omfatter først og fremst de ulike følelsesopplevelsene som sanseinntrykk kan forbindes med. Om jeg ser en velduftende sintronsorbet, for eksempel, så har jeg ikke bare syns- og luktinntrykk av den. Jeg kjenner også på et begjær etter å spise den. Opplevelsen av begjær, avsky, håp eller forventning er eksempler på refleksjonsinntrykk for Hume. Vi kommer da til den andre hovedkategorien av forestillinger, ideer. De omfatter meningsinnholdet til ord i språket, slik som menneske, hus eller fjell. Hume mener noen ideer er enkle eller usammensatte, som vi også kunne si, mens andre er sammensatte. Ideer de er satt sammen av andre, enklere ideer. For eksempel vil ideen om et gullfjell være satt sammen av ideen om gull og ideen om fjell. Vi kan nå formulere et av de mest sentrale prinsippene i hele Humes filosofi. Det går under navnet kopiprinsippet, og sier at enhver enkel idé er en kopi av et inntrykk. Ideen er kopiert fra inntrykket i den forstand at det både har oppstått og har sitt betydningsinnhold ut ifra et motsvarende inntrykk. Siden enhver sammensatt idé til syvende og sist er satt sammen av enkle ideer, kan kopiprinsippet også formuleres på en annen måte, nemlig slik at enhver idé enten selv er kopi av et inntrykk, eller er satt sammen av ideer som er slike kopier. Utrustet med kopiprinsippet går Hume i gang med å levere en analyse av en rekke sentrale ord i språket vårt, deriblant ordet årsak. Hans tanke er at selv om et ord i språket ikke selv er sammensatt, ordet årsak er for eksempel ikke det, så kan likevel ideene som ordet uttrykker være sammensatte. En annen tanke som ligger bak Humes analyseprosjekt er at noen ord kan vise seg å ikke uttrykke noen idé overhodet. At de bokstavelig talt kan vise seg å være tomprat. Hume har en mistanke om at mye snakk innenfor tradisjonell filosofi, og kanskje spesielt teologi, kan vise seg å være nettopp det, altså tomprat. Logikken i Humes analyse er altså som følger. Ta et ord, for eksempel årsak. Spør så, uttrykker det en idé overhodet?
Om svaret nei, så har vi avslørt ordet som tomprat. Om svaret ja, så må vi spørre. Uttrykker det en enkel idé? Om ja, så kan vi si med hold i kopiprinsippet. Gi meg inntrykket som ideen kopiert fra. Om ideen sammensatt, ja, da må de finne de mer grunnleggende, enkle ideene, som til syvende og sist slik at de setter sammen den ideen. Igjen, gitt kopiprinsippet, må vi for hver av disse ideene finne inntrykk som de kopiert av. Om vi ikke klarer å finne egnede inntrykk for alle disse, må vi kanskje gå tilbake hit opp og si at vi har avslørt ordet som tomprat. Vi kan nå kjøre denne logikken for ordet årsak. For å ha et konkret eksempel, så ta et tilfelle hvor vi sier at et støt med en hammer mot en rute forårsaket at ruta knuste. Om vi kan gå ut fra at ordet årsak ikke tomprat, så må vi spørre. Uttrykker ordet en enkel idé? I så fall så må det være kopiert fra et passende inntrykk. Men Hume mener at vi ikke kan finne noe slikt inntrykk. Jeg ser hammeren treffe ruta, og jeg ser og hører at den knuses, men, mener Hume, jeg har ikke noe inntrykk av selve årsak-virkningsforbindelsen mellom disse enkelthendelsene. Ordet årsak kan derfor i beste fall uttrykke en sammensatt idé. Hume finner raskt tre enklere ideer som han mener bestanddeler i årsaksideen. De to første nærhet og suksesjon. Altså at årsaken nær ved og kommer før virkningen. Den tredje regelmessighet, eller hva Hume på engelsk kaller constant conjunction. Vi ser ut over de enkelthendelsene vi foran oss. Altså ut over dette konkrete hammerstøtet og denne bestemte knusingen, til de mer generelle typene av hendelser som de tilfeller av. Regelmessigheten går på at hendelser av den første typen alltid følges av hendelser av den andre typen. Slike hammerstøt følges alltid av slike vindusknusinger. Disse ideene akseptable i den forstand at vi, for hver av dem, kan gi inntrykk som de kopiert av? Hume mener det. De kan alle tre, direkte eller indirekte, avledes av inntrykk. Men disse ideene til sammen nok for vårt begrep om kausalitet, slik vi intuitivt forstår det? Hume tviler på det. Han mener at vi også har en forestilling om noe i retning av en slags nødvendig forbindelse mellom årsak og virkning. At årsakshendelsen gjør at virkningshendelsen liksom måtte inntreffe. Nærhet, suksesjon og regelmessighet ikke nok til helt å innfange dette, antyder Hume. Og det ikke uten grunn. Tenk på Tivoli-attraksjoner av typen bestefars bil. Anta at alle småbarna i bilene, i frykt for å kjøre av veien framfor dem, ivrig dreier rattet i den retningen som veien svinger. Så hver gang rattet dreies til høyre, for eksempel, svinger bilen deretter til høyre. Kravene om nærhet, suksesjon og regelmessighet mellom ratt og bilbevegelser her oppfylt. Men vi som vet at bilene egentlig går på skinner, finner likevel ingen årsakssammenheng her. Det ikke rattdreiningen som gjorde at bilsvingingen måtte skje, kunne vi si. Hume mener noe i retning av en slik nødvendighet må til for å anerkjenne noe som en årsaksforbindelse. På den listen som vi kom fram til tidligere, må vi altså føye til ideen om en slags nødvendighet. Men Hume mener at vi støter på et problem her.
Kan vi finne noe inntrykk som en slik idé om en slags nødvendig forbindelse mellom hendelser kan være kopiert fra? Vi har i hvert fall ikke noe sanseinntrykk av en slik forbindelse, mener han. Sansene forteller oss at først skjer én ting, så skjer noe annet. De sier ingenting om at det siste måtte skje, gitt at det første skjedde. Så hva kan være kilden til en idé om en slik nødvendig forbindelse? Er prat om slik nødvendighet, og dermed kanskje rett og slett hele ideen om årsaksforhold, bare tomprat? Jo mener at vi ikke behøver å havne helt der. Selv om det ikke finnes noe sanseinntrykk av nødvendighet, finnes det kanskje refleksjonsinntrykk, som i hvert fall leder i retning av en slik idé. Refleksjonsinntrykk har, som vi nevnte, primært å gjøre med følelsesopplevelser. Hume peker her nærmere bestemt på følelsen av forventning, på hvordan observasjonen av en hendelse kan få oss til å forvente en annen. En slik forventningsfølelse oppstår, mener Hume, når vi vant til å observere en type hendelse etter å ha observert en annen type. Jeg vant til å observere at slike knusinger inntreffer etter slike hammerslag. Det gir meg en følelse av forventning om knusing når jeg sanser hammerstøt. Hume konkluderer derfor som følger. I den grad det er noe innhold i vårt prat om en nødvendig forbindelse mellom hendelser, springer denne ideen altså ut av den vanemessige følelsen av forventning om en type hendelse som knusing, utløst av observasjonen av en forutgående hendelse, som hamring. Siden denne forventningsfølelsen bare er noe vanemessig og subjektivt, som ikke selv er basert på noen mer grunnleggende sanseinntrykk, hefter det altså for Hume noe subjektivt over det vi snakker om når vi snakker om kausalitet. Årsaksforbindelser er ikke noe vi simpelthen oppdager ute i verden, noe som bare ligger der, helt uavhengig av oss. Steinstøtet er årsak til vindusknusingen, blant annet i det at det første er egnet til å lokke fram denne forventningsfølelsen i oss om det siste. Vi har sett på hvordan Hume gir en analyse av uttrykket årsak. Analysen hans skjer på bakgrunn av hans empirisme, og da spesielt kopiprinsippet, som sier at alle ideer enten er kopiert fra inntrykk, eller satt sammen av ideer som er slike kopier. Ifølge den analysen han kommer fram til på denne bakgrunnen, uttrykker årsak en sammensatt idé om nærhet, suksesjon, regelmessighet, og en slags nødvendighet tuftet på en vanemessig forventningsfølelse mellom hendelser. Takk for meg.